I denne videoen så skal vi ta et eksempel. Vi skal ta det rolig og behagelig. Det blir kanskje to videoer, sånn at vi ikke får alt for lange videoer. Jeg liker ikke å lage det. Men vi skal fortsette å bare bygge en forståelse for teorien ved hjelp av et eksempel, og jeg synes det er ganske greit å gjøre. Så vi skal vise at grenseverdien der x går mot 2 for 7x minus 4 er lik 10. Og her har vi en funksjon der du kan bare sette inn x lik 2 og få 10. Og det ville jo vært en mulighet for å løse denne oppgaven. Men la oss si for eksempel at du har fått en f av x som hadde vært definert sånn at den er 7x minus 4 for x-verdier som er ulik 2, og så er den definert som for eksempel 50 dersom x er lik 2. Og da hadde du ikke kunnet gjort det, fordi hvis du prøver å sette inn f av 2, så ville du ha fått 50, og det er ikke i nærheten av den grenseverdien som du faktisk ville ha fått når x går mot 2. Plutselig så gjør den et hopp opp til 50, så det ville ikke vært en gyldig metode å finne den grenseverdien på. Så epsilon delta er en ganske nyttig ting å lære for blant annet sånne tilfeller. Så la oss bare prøve å repetere hva det er vi prøver å oppnå når vi sier at vi skal vise at det her er sant. Dersom jeg sier til deg at jeg vil ha en f av x-verdi som er innenfor det her intervallet rundt 10, så skal du kunne gi meg et intervall rundt 2 som gjør at jeg er garantert å få en funksjonsverdi innenfor det her intervallet. Sånn. Så det vi kan tenke på er at vi prøver å oversette det. La meg bruke litt fancy-schmancy verktøy her. Så vi ønsker å gjøre om de funksjonsverdiene, eller det funksjonsverdiintervallet, til et intervall rundt 2, som gjør at hvis vi tar f av en eller annen verdi rundt her, for eksempel her, så er vi garantert å få en funksjonsverdi som er innenfor det her intervallet rundt 10. Så det vi sier da er at det her er 10 pluss en eller annen epsilon, og det her er 10 minus en eller annen epsilon. Så intervallet er definert ved epsilon. Det vil si at vi ønsker å få en f av x som er i intervallet 10 minus epsilon 10 pluss epsilon. Og spørsmålet er da, hvis vi sier at det her er 2 minus en eller annen verdi delta, og det her er 2 pluss en eller annen verdi delta, hva må delta være for at vi kan ta f av et eller annet, en eller annen x-verdi innenfor det intervallet for å få en f av x som er innenfor det her intervallet? Med andre ord, så skal vi ha en x-verdi som er innenfor intervallet 2 minus delta 2 pluss delta. Så la oss begynne å regne litt. Så det vi ønsker er at avstand mellom f av x og den faktiske grenseverdien 10 skal være mindre enn delta. Da vil du jo få f av x innenfor dette intervallet. Med andre ord, avstand mellom f av x og 10, og det vil jo være absoluttverdien av differensen mellom de to. Ja, siden vi tar det her ganske rolig og behagelig for seg, så kan det være greit å bare, hvis du ikke er helt sikker på hvorfor vi bruker absoluttverdi på den måten, så kan du si at, ok, hva er avstand mellom 5 og 3? Og da kan du si at, ok, 2 er jo differensen mellom dem, så mellom 3 og 5 så har du en avstand på 2. Og vi kan skrive det som at absoluttverdien av 5 minus 3 er lik 2. Men hvorfor bruker vi absoluttverdi? Fordi 5 minus 3 for seg selv er jo lik 2. Vel, avstand mellom 5 og 3 er lik 2, men hva er avstand mellom 3 og 5? Her ville du fått minus 2. Men hvis du tar absoluttverdien, så får du alltid den positive verdien ut. Og avstand mellom 5 og 3 er jo akkurat det samme som avstand mellom 3 og 5. Så grunnen til at vi bruker absoluttverdi er for at vi alltid skal få en positiv
avstand. Så det vi sier her er at avstand mellom f av x og t skal være mindre enn epsilon. Og derfor bruker vi absolutt verditegn. Så la oss sette inn for f av x. F av x er jo lik 7x. Hvorfor skriver jeg 2? 7x minus 4 minus 10. Det skal være mindre enn epsilon. Så vi ønsker å løse den ulikheten her. Og når du løser en ulikhet som har en absolutt verdi på den ene siden, så er det greit å bare løse det som en dobbel ulikhet i stedet. Og det kan vi gjøre ved å bare sørge for at okay, hvis absoluttverdien skal være mindre enn epsilon, så må verdien i seg selv, 7x minus 4 minus 10, enten være mindre enn epsilon, eller større enn minus epsilon. Og hvis du er usikker på hvordan det har for seg, så kan du tenke på at okay, la oss si at vi vil ha en absoluttverdi av x som er mindre enn 2. Og så sier vi at okay, da må x være større enn minus 2, eller mindre enn 2. Og det er jo fordi at dersom x er lik minus 3, dersom x er lik minus 3, så vil jo absoluttverdien av x være lik 3, og det er jo større enn 2. Right? Og da får vi ikke at den er mindre enn 2. Og derfor må vi ha den ulikheten her. Og i tillegg, dersom x er lik 3, så vil absoluttverdien av x være lik 3, og det er jo også større enn 2. Og da vil ikke denne ulikheten holde. Og derfor så er det her to forskjellige måter å skrive akkurat det samme på. Hvis absoluttverdien av x skal være mindre enn 2, så må x være lik med, eller, sorry, da må x være mellom minus 2 og 2. Og det er det vi har gjort her, bare med et litt større uttrykk. Så jeg tenker vi fortsetter det her i neste video, sånn at denne ikke blir så alt for lang. Så ser jeg deg forhåpentligvis der.